President, først vil jeg si at vi bruker ikke en krone over statsbudsjettet på eksportsubsidier i Norge, bare for å ha sagt det først. Men la oss ta oss et lite tankeeksperiment, president. At vi hadde fått en ny regjering i Frankrike, og den franske regjeringen i sin fortvilelse over den forrige skulle gjøre, var å reise til Brussel og si «Pardon, pardon». Den forrige regjeringen sto for franske interesser. Den sto for fransk matkultur. Den sto for fransk matindustri. Men unnskyld, det var feil. Det var uklokt at den franske regjeringen sto for fransk matindustri. Er det tenkbart? Svaret på det er selvfølgelig nei. Men i Norge så får vi en ny regjering. Og det første den gjør er å reise til Brussel og si «Unnskyld oss for at vi hadde en regjering som brukte det handlefriheten hadde». Det var sterkt beklagelig. Ser utenriksministeren, vet utenriksministeren om en eneste annen regjering i et annet land som har reist til Brussel og beklaget seg for å stå for sin industri, for sine interesser? Utenriksminister Børge Brende. President, jeg tror representanten er klar over at de ensidige norske tiltakene knyttet til ostetoll har også vært veldig kontroversielt i Norge. Vi vet at vi er avhengig av å ha en robust EØS-avtale. 50% av vår eksport går til EU. Og et element av dette er selvsagt norske landbruksinteresser knyttet til ostetollen. Men det er også slik at hvis dette ensidige norske tiltaket, som har vært også svært kontroversielt, kan sette spørsmålstegn ved robustheten i hele EØS-avtalen, så har Norge spilt kortene sine meget dårlig. Og det er i den sammenheng statsråd Helgesens uttalelser i Brussel i går må ses. Det er slik at ostetollen og en par andre saker har ført til en ikke ubetydelig friksjon i forhold til EU, og den innføringen av den ostetollen har vært kontroversielt, og det bør ikke komme som noe overraskelse at en Høyre-FRP-regjering nå går meget nøye gjennom denne tollen.